Vi har snoka i to kjendistelefoner og funnet mye rart. Men hvem best på å gjette den andres innhold? På min høyre side har vi tidligere fjerdeetasjemedlem, youtuber og nudist. Jonas Lihaug, hjertelig velkommen. Her er jeg. Jonas veier inn i denne konkurransen med 36 700 følgere på Instagram. Det er lite i forhold til frøken Høydahl borte. Ja, ta det med ro. Det er jeg som skal si hva hun heter. Og du har 20,75 timer i uka på mobilen din, hvor fire av de blir brukt på spillet Gardenscapes. Hva er det? Nei, det er broren til bestevenninna til kjæresten min som var sånn, bli med og spille Gardenscapes da, vi har en klan. Og så ble jeg med der, og så prøvde jeg veldig hardt å stige grannet. Det er bare puslespill, det er Candy Crush liksom. Broren til, hva sa du for noe? Broren til bestevenninna til kjæresten min. Motstanderen din i dag er Sara Høydahl, true crime youtuber. Og den deltakeren vi har hatt i Mobilsnokshow med flest gråtebilder på mobilen sin. Det er så flaut, det. Sjekk hun, ja. Nydelig å ha deg her. Men no, du gråter ikke nå? Litt på innsiden. Ok, så lenge det på innsiden. Da virker det, da er det god stemning. Det gjør vi alle. Du kommer jo inn her med 54 600 følgere på Instagram og 50,8 timer i uka på mobilen. Oi! Hvor nesten 24 av de timene er på Snapchat. Hva er det du gjør på Snapchat så mye? Griner tydeligvis da. Griner? Ja, sender du gråte? Ja, det blir grining. Mye grining på Snap, det gjør det. 2020 sin versjon av nudes. Yes. Gråte snaps. Akkurat det der. Hva tenker du om mobilen til Sara da? Jeg tror det mye zoomer. Jeg har fulgt en del på dine zoomer-kanaler. Så jeg føler jeg kjenner deg og dine bruksvaner. Vet ikke hvorfor jeg snakker sånn her. Nå setter vi i gang. Kom igjen! Dere får nå fire spørsmål hver, som hentet ut fra innhold på motstanderens mobiler. Og den som får flest poeng av dere, vinner et mobilabonnement fra Ice. Som ganske digg. Nice! Vi starter med en liten oppvarming, og som dere kanskje vet, fordi dere jo muligens sånn type folk, når man googler noen, så kommer det opp forslag ved siden av navnet på ting som på en måte flesteparten av de som har søkt på denne personen har søkt på da. Og da spørsmålet, hva tror dere motstanderen deres har som alternativ nummer tre? De to første forslagene som kommer opp når man søker opp Jonas Lihaug er høyde og Nesodden. Hva tror du den tredje er? Alternativene er drikke tiss, alder og dårlig taper. Du har 50 sekunder fra nå. Jeg tror jeg vet svaret allerede, egentlig. Du tror du vet svaret allerede? Ja, jeg tror det ganske åpenbart. Ok. Vil du bare si hvorfor du ikke tar de andre først? Ok. Dårlig taper, den tar jeg ikke, fordi at den tror jeg ikke... Jeg tror ikke det. Det er greit at du er en dårlig taper, mest sannsynlig, men jeg tror ikke det liksom er... Jeg tror ikke folk googler det. Det er ikke noe folk bryr seg om? Nei, da er det mer sånn... Da tror jeg folk heller søker det på YouTube og er sånn... Den og den videoen, der var han skikkelig gøy, for eksempel. Jeg tror ikke de googler at du er dårlig taper. Nei. Alder. 10 sekunder. Alder tror jeg er for basic når jeg ser på de andre alternativene. 4. Så jeg går for å drikke tiss. Du går for å drikke tiss. Du kom inn med den helt på slutten. Det er helt nydelig. Da kan vi sjekke fasiten. Nei! Fasiten er alder. Jeg hadde så lyst at det skulle være drikke tiss. Jeg hadde jo ikke lyst til det. Jeg synes det hadde vært trist. Altså, hvis men det hadde vært så gøy. De mest søkte ting er tistrykkinga. Ja, men det hadde ikke sjokkert meg på noe som helst måte. Det hadde vært litt gøy, på en måte. Ja, den er grei. Vi går videre. Nå er det oppgave til deg, Jonas. Å, kult. Jeg gleder meg til ikke sant? Oppgave. Og de to første Google-forslagene som kommer opp på Sara er alder og rumpe. Oi! Hva tror du den tredje er? Jomfru, gråting eller... Titanic, du har 50 sekunder fra nå. Ok. Er det... Jeg tror det her koker ned til hva det ble laget innhold om. Jeg har ikke sett alt innholdet ditt. Men jeg kan ikke huske noe Titanic. Jeg tar vekk Titanic. Okay. Så da er det gråting og jomfru. Er det søker folk på Sara Høydahl jomfru? Jeg tror ikke det. Det er allerede nevnt at det er mye gråting, så jeg går for gråting. Du går for gråting? Ja. Endelig svar? Ja. 100%? Nei, selvfølgelig ikke. Det er jo en oppgave med alternativer. Det kan ikke være 100%. 20 sekunder igjen.
prøver du å lede meg noe sted? Ja, du prøver å lede meg vekk, du. Jeg går for gråting. Du går for gråting. Da kan vi sjekke fasiten. Det er Titanic. Yes! Det er en video, det er en svær video du har laget. Ja, men det er 2017 eller noe sånt. Hva er det den videoen handler om? Ja, at det er fake. At det er fake? Mm. Damn. Ja, at det ikke har skjedd, liksom. Mm. Og så er det at den første båten, den hadde krasjet først, og så ville de at Titanic skulle synke, for da vant de mye penger, eller de kom til å få mye penger. Og så, ja, men jeg tror ikke noe på det. Nei, du tror ikke på det? Nei, det er gøy. Hva tenker du om all tissedrikkinga mi? Er det ekte? 100%. Ja, skulle ønske at vi hadde mye mer tid til å snakke om dette, men det har vi ikke, så vi går videre. Tid er et konsept som er vanskelig å forstå, så da får dere mindre av det nå. Wow! Rim er gøy! I denne runden vil dere kun få 30 sekunder på å resonere dere frem til svaret. Og første oppgave går til deg, Jonas Lihaug. Ta en titt på denne videoen vi fant på Sara sin mobil. Jeg kødder ikke når jeg sier at det er noe nytt hver eneste dag i den leiligheten her. Nei, det er ikke humor engang. Det skjer noe hele tiden, og nå liksom, hva faen gir du meg? Det var intens nistyring på den videoen. Ja, men jeg har sett mobilsnok-show. Plutselig så må man huske ting. Jeg blunket ikke engang, jeg tror jeg faktisk. Det har du ikke gjort siden du kom inn hit. Sara har nye problemer i leiligheten hele tiden. Hva tror du er problemet denne gangen? Nå skal du få noen alternativer. Lekkasje på badet, sengen har kollapset, eller en fugl har kommet seg inn på rommet hennes. Du har 30 sekunder fra nå. Først og fremst vil jeg bare si at jeg følger med deg. Er det lenge siden du flyttet inn i den leiligheten? Jeg har bodd der siden august 2019. Ja. Nyinnflyttet. Jeg tenker du har vært på IKEA og kjøpt deg litt av sengen. Og at den ikke var helt perfekt satt sammen. Og så tror jeg kanskje den har gått ad undas, fordi lekkasje på badet... 10 sekunder. Åh, mamma, lord. En fugl av alt. Alt er så legitimt. Det kan være alt, men jeg har en liten følelse på sengen har kollapset. Ja, og der er tiden ute. Du gikk for at sengen har kollapset. Det er på en måte ikke noe med leiligheten. Da kan vi sjekke fasiten. Skal vi drive og ha oversvømmelse på badet hver gang vi vasker klær? Altså, fy faen! Nå er det overkøyde! Så intenst! Jeg føler med deg der også. Nydelig. Da ble det dessverre ikke poeng til deg. Nei, det gjør jo ikke. Jeg er revet. Sara, nå er det din tur. Yes. Er du klar? Jeg er klar som et egg. Ja. Jonas fikk være med familien til syden som ung gutt. Men noe ødelegger for opplevelsen. Du skal gjette hva. Alternativ A. Han har fått en iskrem i fanget. B. Han har en papegøye i fanget. Eller C. Pappa sitter ved siden av med mamma i fanget. Du har 30 sekunder fra nå. Jeg tenker at siste alternativ høres ganske riktig ut, egentlig. Fordi, ja. Man får et sånt ansikt hvis man ser foreldrene sine kysse. Ja, når du er så ung, så tenker jeg at det er helt naturlig. Men jeg tror også iskrem, det tror jeg er for basic. Vi har ikke med et basic menneske å gjøre her. Jeg tror det er papegøye. Papegøye. Du går for papegøye? Yes. Oi, du går for papegøye? Yes. Ja, ok. Da kan vi sjekke fasiten. Det er poeng. Tuller du, eller? Prøvde du å holde deg nøytral nå? Ja, jeg prøvde å gjøre sånn her hele tiden. Fy fader, jeg er god, ass. Du er veldig god. Du leder jo. Så Jonas, nå må du ta deg sammen. Skulle tro det med investigative journalism? Faen, ikke dum. Vi går videre. Du kan ikke eie tid, men du kan bruke den. Og i denne runden vil dere få 20 sekunder å bruke på å resonere dere frem til svaret. Første oppgave går til deg, Sara. Yes. Jonas har jo kommet seg litt opp i året. Han er jo bikket 30 og blitt en slags vinkjenner. Han har nemlig lastet en app som heter Vivino, hvor han liker å legge igjen anmeldelser av vin han har drukket. Så da er spørsmålet til deg, Sara. Hvilket av disse alternativene er det Jonas har lagt igjen som alternativ og gitt 4 stjerner? A. Bløte tanniner og rik balansert moden frukt med preg av krydder og animalske toner. Lekkert. B. 5 flasker til, takk. Og det på rappen. Hikk. Eller C. Alkohol er digg, ass. Skulle gjerne hatt sprit, men vin funker det også. Du har 20 sekunder fra nå. Ok, jeg tenker at alternativ A, det er dritgøy, men det er for liksom, igjen, det er for basic. Jeg tenker at B, det kan du fint ha skrevet når du har vært ravdrita. 10 sekunder.
C kan du også skrive til meg, det har vært dritings. Jeg går for C. Du går for C? Ja. Alkohol er diggas, skulle gjerne hatt sprit, men vin funker det også. Skal vi sjekke fasiten? Det er dessverre feil. Riktig svar var 5 flasker til, takk, og det er på rappen. Hikk. Jeg skrevet. Jeg synes det er så flaut, men, det er jo, men av og til... Men det, hadde det ikke vært flauere hvis du liksom skrev en ordentlig sånn, kjempelang avhandling av den vinen? Nei, det føler jeg det vi vinen handler om. Det der er skikkelig rølpete skrevet, og at jeg skriver hikk bakpå der, det er for meg svært flaut. Det ble dessverre ikke poeng, Sara, men... Jonas, du har mulighet til å få et poeng her, og oppgaven din er som følger. Sara har kastet seg på en TikTok-trend som går ut på at du skal ta ned en finger hver gang du er enig med det som blir sagt. Den handler om hjertesorg, og du skal da gjøre det samme. Du skal starte med 10 fingre, og så skal du ta ned en finger for hver gang du tror Sara kjenner seg igjen i det som blir sagt. Er det en spesiell rekkefølge disse fingrene skal ned? Nei, det er bare fra 10 til 0. Og for å sette deg litt i hodet til Sara, har vi tatt et lite utdrag fra kjærlighetsinnholdet på hennes mobil. Det er mye quotes, det er mye gråting, det er mye hjerte, mye smerte. Oi, spiste hun en tåre? Ja, og ja, spising av tårer. Ja. Så da er du litt inn i mindsetet hennes. Skjønner du oppgaven? Ja. Vær så god. Put a finger down, Broken Hearts edition. Put a finger down if you've ever been in love. Put a finger down if you've ever had your heart broken. Put a finger down if you've ever broken up with somebody. Put a finger down if someone's ever broken up with you. Put a finger down if you still talk to one of your exes. Put a finger down if you're still friends with one of your exes. Put a finger down if you still care about one of your exes. Put a finger down if you still love one of your exes. Put a finger down if you would still go back to one of your exes. And put a finger down if you planned your future with one of your exes. Du gikk for humor, humoravslutningen der. Ja, men jeg tror faktisk 9 av 10 også. 9 av 10 også? Ja, 9 av 10, ja. Men hold kanskje, det hadde vært sjukt hvis det var det Sara gjorde i TikTok-en, det jeg gjorde nå. Det hadde vært sjukt, fordi nå skal vi se fasiten. Put a finger down, Broken Hearts edition. Put a finger down if you've ever been in love. Put a finger down if you've ever had your heart broken. Put a finger down if you've ever broken up with somebody. Put a finger down if someone's ever broken up with you. Put a finger down if you still talk to one of your exes. Put a finger down if you're still friends with one of your exes. Put a finger down if you still care about one of your exes. Put a finger down if you still love one of your exes. Put a finger down if you would still go back to one of your exes. And put a finger down if you planned your future with one of your exes. Da er du er dessverre litt for langt unna. Men det er jo bra. Jeg tenkte kanskje du hadde noe usunne forhold til noen ekser og sånne ting. Det har du ikke. Bra for deg, Sara. Så på sett og vis var det et poeng til Sara, vil jeg si. Da var det nok en runde med 0 poeng til deg, Sara, og 0 poeng til deg, Jonas. Men dere er hyggelige å ha her i studio, uavhengig av hvor flinke dere er. Vi går videre. I denne runden så får dere 10 sekunder på å huske mest mulig fra et bilde på motstanderens mobil. Og underveis så kommer dere til å få et lite hint på hva dere burde se etter. Vi starter med deg, Jonas. Er du klar til å gå først? Nei. Først i siste runde? Ja. Vrom, vrom. Ja. Og da er spørsmålet, jeg vil bare si at her skjønte jeg at kanskje ikke blikkfanget er det jeg får spørsmål om. Så jeg begynte å se på vrombrommer allerede før du sa vrombrom. Oi, oi, oi. Fordi da kommer spørsmålet, Jonas. Hvor mange biler er i dette hvor bildet? Hvor mange, ja. Jeg så på farger. Kult. Kult. 6! Du går for 6? Nei, jeg går for 7. Er du sikker? Ja. Da kan vi sjekke fasiten. Det er 6 biler i dette bildet. Innimellom så er det lurt å gå for magefølelsen, Jonas. Ja. Så da blir det dessverre 0 poeng. Oh, ja. Yes. Ok, men det er ikke ferdig ennå. Sara, nå er det din tur. Mm. Er du klar? Yes. Religiøse symboler. Oh. Hva tenker du? Nå svarer jeg feil.
Og da er spørsmålet, rett og slett, hvor mange religiøse symboler er i bildet? To. Er det ditt endelige svar? Det er enten to eller ingen. Jeg er litt usikker, jeg tror det er to. Du går for to? Ja. Da kan vi sjekke fasiten. Det er to stykker nede i bokhylla der. Da fikk du poeng, Sara. Helt nydelig. Du fikk dessverre ikke poeng i denne runden, Jonas. Som så mange en gang før. Og vi har en vinner, og det er deg, Sara Høydahl. Helt nydelig. Da har du vunnet, Sara Høydahl, og det du vinner i dag er et gratis mobilabonnement fra Ice med Ice Ung, hvor du da har datafrihet, så du har over 1000 gigabyte i måneden. Veldig, veldig hyggelig å ha dere med. Jonas Lihaug, Sara Høydahl, gi dere selv en liten applaus. Det er nok, og da er vi ferdige for i dag. Vi ses neste gang, og takk for alt. Og takk for deg, Farley! Takk for meg!